Han som har hukt nekka petti etter mine videoen. Han har ångt å se en idlan mann. Han har ångt å se en idlan, en vreiðan mann. Han er ikke så idla mann. Og det er ikke til at idle med bor i mer. Sars du? Det er en dimensjon av hele andan som heter Andi, ótta, HARRANS. Da Jesus kom inn i tempelet inn i Johannes 2 og så at han hadde gjort hus feirsunds til et handelskapshus, da sette han seg nyer, han fann to petter, han flatta i det saman, gjør seg en køyrel, og han puska i der ut, koppa i bårene og rek der ut, puska i der. Og ta gikk opp for lærersvånen å skriva stå, vannlete hustuns hever ete meg opp. Vannlete til brennande ahoe, kærløgje. Vannlete, zeal og enskon. The zeal of thine house hath eaten me up, eller consumed me. Det tøy to sart ting som kommet inn, og nekka ruser opp i det her, og to og vannlete for Guds sækjer, gjerst nekka. Nekka, ja, du kan si nekka ekstremt. Nekka utom ta vanlig. Hatt utom ta vanlig at de gjør sånn pusk, og puskar vaksna menn ut kanskje 20-30 manns. Altså han puskar i dag. Han er ikke bløyer. Og ta der sier vannlete hustun som retter meg opp. Hatt han vannlater, hatt han en ekvelia øster med over. Jesus er ekvelia øster. Og leser du Matteus 23, så var Jesus ekvelia øster. Ekvelia. Sera. Leser du det her, hva han kallar det, tikkara hiklare, tikkara. Tikkara orme avkom, sier Johannes Døybaren. Det sier Jesus også. Tikkara orme, hva merker det? Hva er en orme uten slanka? Orme avkom, det merker tikkara slankobød. Satans onkel. Satans unkar. Særst om man kan omåre hese tingene, og det det samme, men så sier du, ja, men hatt sier folk at det bannast. Det kan ikke vi. Nå jeg blevet av trus, og spyr ødel, og Rydvig, Toftun, Ronavik, alle stand her, som jeg kan ikke snakke med til dagligt. Spyr deg ødel, og spyr, vet om du først ein person å si at det er sjurur, han gonger til dagligt og bannast. Du finner ikke ein. Men jeg har nok øymer som øyder, ja, hva det øyder, det vet jeg ikke. Men jeg i øyden for jeg ble fløytende ytler. Så det fløyter, så det ikke takk av øyne av. Og så det hva har jeg vært så ytler om, du ikke har suttet hva jeg har vært ytler om, og hva det tås om, og du ikke har suttet det til grunn til jeg vært ytler om det ikke som det tås om. Så har jeg til å si til, jeg sa hver du at ditt hjerte ikke rettstidla i for gode. Andi, ótta, HARRANS. Finehas. Han hevnte, det var akkurat her, en jøde, en mer i leiren, her finnes jo en egyptiska kone, og det hører av her, egyptiska kone, og det var så strengt her. Og han i vannlete tog og kastet spjød, og kastet, han drepte begge tvei. Det var gamla testamentet, det var så hardt og blått og alt det der. Vi ikke her.
kommer vi inn i Nya testamentet, så hatt ikke såles nær, du betur. Men hva brukar vi så? Vi brukar det samme som Luther, mussaskøye og pennen. Mussaskøye og knappaborre. Så setter man seg skriva et vårt, eller kjøtt. Det er som en skram som en blandmaskina. Og så skriver man tingene ut, etla si det. Nu har alle en sånn telefon i lomman, man tekker det opp, man går video fra, så tåser man det sin, så sier man det som man vil sige. Stått at Saul var salvaur, Saul han fell, men han fell ikke på en vei, han ble salvaur, Andi Harrans kom iver, han hikk, Samuel, sui salva i Harrans, og han kallar henne salva i Harrans. Og så det i 4 Kongabøk 6, doktoret. Så høyre Saul, 4 Samuelsbøk, så høyre Saul at amalkittene har låp, ja. Nå det 11.6, 4 Samuel 11.6, han høyre at amalkittene har låp, ja. Nekra bygder i Israel, han konkur. Han høyre det her, og ja. Jeg sitter her ved engelsk King James. Then came the messengers to Gibeah of Saul and told the tidings in the ears of the people, and all the people lifted up their voices and wept. Folk gjør så nærligt, orska ikke gjøre. And behold, Saul came after the herd of the field, and Saul said, what aileth the people that they weep? What aileth? What bæger folkene at they gråta? And they told him the tidings of the men of Jabesh. So stender, and the Spirit of God came upon Saul when he heard those things, and his anger was greatly kindled. Og ande Guds kom iver Saul ta han hørte ta tingene, og hans vrøye var størliga kjent. Hvor kjent hans vrøye? Jeg gjevet her til å skilje at det andi ótta HARRANS, den samme som kom iver Jesus og i templen og i Johannes 2. Og det var honom ikke synd. Det heller ikke Saules synd her. Hva gjør han så? Han samler seg her, så fer han ut og slaktar til her skal nye som heie årt til bygdene her i Israel. Han hevnet det på en av veien. And the Spirit of God came upon Saul when he heard those things, and his anger was kindled greatly. Det samme som hendte ved Jesus, at det ande ótta HARRANS, hva til? Det at óttast og vira og elska Guds ære og Guds navn, Guds hus, Guds rujtje, Guds år, så nekv at så forstått meg noe rett, og i akkurat tog det ikke til at du teker noe av våpen, men du sier tingene akkurat som det er. Du sier tingene akkurat som det er. Kosta hva det kosta må, så at det nek folk som ikke forstand det her. Og også når du leser om Samson, folk var kua, akkurat som folk i fargen, folk var et annet, de var i kyrkjo, sett akkurat under her, Meinar Bjarstall stendt her oppe, og kyrkjo, det heldt du være godstjenest. Jeg får sett det under Meinar Svartall, det ikke godstjenest. Det Satans tjeneste. Først du i kyrkjo
under svarta lui, så du fanan. Du tann mæveren. Hevur fyrir korstun, kanskje 2 år siden, stegi i kyrkju og prætika om nekka som han ser fyrir seg, han kallar det ælaboa samfellag. Hva er det? Bara det ælaboa samfellag. Han ganske sier seg være møter gifting av samkynten, men han tåsar en båskap som han kallar ælaboa samfellag. Det samfellag vi skulle stevne møter. Han kallar det ælaboa samfellag. Og hva sier han? Jo, vi skulle lære oss fram om alt. Lære oss fram om alt tålseme og alt det her. Det er samme som bispor sier. Og gjøre plass for ødlun og rum for ødlun. Vi skulle enda tåla og forstande at det finnes satans kyrkjer. Det skulle vi også tåle i fergen. Stender han i Guds hus og sier, så kallar jeg Guds hus. At det er med som valgsignar og gjør vind og seglene til allan fænaskap. Og til at han kallar det ælaboa samfellag, til LGBT-samfellag. Til båskapen til ES. Meina Svartdal en lika stor devil som tykker er bispor. En devil, ja. Og i min innsløven kan jeg komme og si fæne. Men ta det ikke til at han banneist nå, han brukte jo det fæne. Men jeg kallar, jeg sier til at tann og tann, svikarprofeteren, en fæne. Og du skal ikke tenke det som en kjentsår, og eller som en banneår. Nå, det er ikke annet enn en rævlig konstatering. Så er det 8 øyder at kalla en speka, 4 en speka. Jeg aldri steg ut av gøtene og pratet med en mann og sagt nekka at det helvetes nekka som helst. Bare sånn for boiferande. Ja, hva er det? Det som man kallar det bannast. Men at sia til at bispor og Anne Mette og Meinar Svartdalui og Theodor Olsen til dømes du nekrer helvetes falslærarar. Det ikke at taka munnen fra fotland eller at det var bannast. Du hva merker ta helvetes? Hva merker ta helvetes? Helvetes merker til at til heiane tar Jesus sier i Matteus 23 vi fariseerne til ferast land og rujtje rundt til å vinne en trosskifting. Og ta det var vunnet han, ta gjerra tid ur honom og et tvøyfalt større helvetesbaden enn tid og sjálver. Bannast Jesus. Han sier til vi øren årene at tar var noen helvetesbaden og tar når finko a fylgja seg blivet til tvøyfalt større helvetesbød. Hva er det for grovt sagt? Ikke hvis det så. Hvis det så, så det så. Så du bare sagt det, så har du bare sagt sannløkken som han og hva kan være mer elskende og rett hvor den til? Og at renne undan tog og smigra for det og gjeva det plass og ikke gjeva det møtstøv og det bodja seg for det. Det jeg kan si at tutjuring går om det. Dumhøyt, hjertaløse, nossaløse,
andløse, ræveskuttarui, tar man frafallen, og så videre. Vi må djeva falslære og falslære rundt Dora fjørningen. Og Paulus kallar falslærere vid navnet Hymenaeus og Philetus. Alexander Koparsmyr gjørd mar negvilt. Herren løn i hånden etter verskun hans herra. Kan man ikke vi, Paulus? Han gjør det negvilt, og du bid og herren løn etter hans verskun, så for god av døman, jeg drakk hva det versker. Sagt du til og ankra grønser. Vi hava iver høvur bo og i Guds åre, vi skulle signa og ikke banna og alt det her. Ja. Og tåresyner, tar bare tåresyner, var det Jakob Johannes, tar spurt herren, skulle vi ikke bare kalla ned eld ned i disse bygdene her som har rekka okon? Nei, ta seg jeg, nei. Det vet ikke hva en andre til av. Tøy et kvært. Menneskene er ikke kommet til tøyna mannaløy, men er frelsa deg. Men samme Jesus som sier til han. Han forbanna i Korasin og Bethsaida og Kapernaum. Til himmelsk er til røster opp, til helvete skal støydas neier. Sørst du her en grønsa. Ankud er det her som er grønsene, men ankud er det hinne med grønsene. Jeg kan huske om det. Nå er det noen kan huske om. Og det du sikkert slett ikke forstanda. Og god til røysen grønser. God er nøyer, han tåler, og det her. Men ta i Guds ande er sterkt til stegar. Hvis det er så gang fyrir seg, hvis det er så botten euratvise, og åpenløs synd, og Guds vanvirlighet gang fyrir seg inn i tjattnene. Er som Guds ande er sterkt til stegar. Så kan det hende som hendte i Gjerninget Apostlarna 5, der Ananias og Safira lo for apostlen, er god dreper. Og ja, men til Østen jo i oppenberingen 2. Og i møgnheten ut Tøyru, som talte en som han kallar Jesubel, at fralæra, for det første skulle ikke slippe til, sambart, så den Timotheus 2, 11-14, så stendet det klart at Paulus gjør ikke kvinner løyve til å fralæra, og Guds møgnhet, men er veldig frie. Det er ikke ansammalt. Det er sånn røysning 4-14. Det er ikke ansammalt. Det er sånn røysning 4-14. Og til legger man ikke ui det, til man er Guds vanvirlig. Man legger man ikke ui Guds år. Man spiller blindur. Disse tingene visste man av for 30 år siden, ta jeg smadranker her, ta visste tar eldre avsen her. Vi spurte om du tar eldre, hvor er anka koner i storene, hvor er anka koner pastorer? Ja, men det stendet skriva. Og ta vite at det er ikke det, men til lagt ikke uita. Men tar lød uita ta, men det tar byrja av at djeva etter, langt i altrusjonen, ut av toften, byrja av at djeva etter, og en kone inn her, en kone inn her, og nå sitter koner som hyrar en ta. Du elskar Jesus så negg som du elskar og heldur og virer og vilthalta og øttast fyrir og skjelver fyrir hans er åre. Så negg elskar du Jesus. Du elskar ikke Jesus i mån til hvordan du djever og hvordan du synker og mussar og alt det der. Men du legger ikke i hans er forsk. Du bærer ferast farvar anker vers vid en gola penne her og her og det er gau og sukersøte versene
som passar till din klappara mentalitet. Men forskrifterna och allt det här, det som man kräver av där, det som man avläggingarna och användningarna till. Nej, det lägger inte ut. Jag känner till det. Jag vet det. Jag vet akkurat hvordan det är. Ja, så i åpenberingen 2, her, hva sier Jesus om Jezebel? Jeg vil bleke henne og henne sjukralevo. Og de som har fyllt henne inn i trångt, hun fikk av sjukralevo. Hvis hun ikke vet om. Og hva stender svart på kvitt og svart at tverferier av Paulus gjev menn opp til Satan. Hymenaeus og Filetus som søtte at opprørsten var hei langt veri og koldvelte trunnene som han gav der opp. Og øysten i Korint, 4:5, her som det stender at anker levde vi kon og fægersunds. Det gikk verre hår for seg og i møgnheten enn hva høytningene gjør det. Og Paulus visste akkurat hvor det var, og han sier at jeg har langt som tjaverande gjev opp ens lykan til Satan, til øyleggelsen av kjøttene. Han er langt gjørst her. Hva var Paulus øntur? La han i høylen og gav folk opp til Satan? Nei, han gav trutjar opp til Satan. Trutjar. Som var Guds falske møgnboar. Møgnboar. Alvorliga møgnboar. Og hva var motivet av Paulus? Kærløyde til Guds folk. Paulus visste her at han var ikke en løyesvøyner. Han var ikke en som rann til vandene kom, til det ble for nek pressa, så var han standande. Han var standande til truste kom. Og han sparte fylgje og ganske på sin egna kostnad. Paulus var ikke populær i Korint. Forsøkte hans tale være vanvirislige, og hans likamlige nærvær er vanvirislige. Hans brøver kraftfull. Øyla djarver til han skriver, men til han kommer her, så han ikke suttje på, altså. Vi tar nek flottere menn her akkurat mitt, for nek finnare, nek prøvare, tar du nek bedre tåsa. Tar det vært oratorisk skøy og kjeppende havn, altså. Kjøtt, stinkande kjøtt. Nei. Lät okon fylgja herranon, lät okon fylgja hans åre. Lät okon være av sånn andans folk. Det vi først og fremst ved å gæta etter Guds åre. Vi er ikke andans folk ved at vi har frett av Guds år. Elskade med, ta halte på møyne, ta halte år møyne, sier Jesus. I hans forstand. Og de bøyene ikke bare, nei, det det som skriver stender, det det som han sier, det det som året sier. Det ikke bare det som kommer i Jesu munn, det det som hans apostlar har skrivet. Jesus valgte seg Paulus, lærte han evangeliet, lærte han opp. Han sier vi han til med at utvalgt uilett, utvalgt røskap. Og han gav honom, og han lät han færre fangsel og alt det her, for at han i fangsel skulle skriva 2 tringar av Nya testamentet, fyrstan brøv. Og det som han har skriva til Guds år, det sier Peter. At skrifter Paulus eller brøv Paulus var skrift, og han sier det allika fælt vi skrifter. Han sier det her i 17 Peter at som tar som av støver brangla, skrifter Paulus tar brangla der, som tar øyne gjøre vi skrifter,
seg sjálvum til øyeleggingar. Men det vita vi jo. Men hva søren feila det kun? Hvor kunne ikke elska det og akta det? Akta det. Og så sier folk vi med, ja, men altså, hva hoksa du fyrir der med? Altså, du varst, altså, vi er sånn at folk her, ja, men folk er her, og vi tar søvn at han fyrir okkur, og hva du er ferdig ut, og du har en ordentlig møgnighet, du har ikke. Og så då det ikke suttja til jeg. Ja, men jeg har sånne bøyblene, jeg har sannløygan. Jeg har retten om min er søyo. Retten om min er søyo. Jeg har rett. Så da fløyder jeg, tror jeg. Og det er mer enn kroppar. Det er mer enn kroppar. Det er alltid vært så, det er så at ta gamla, ta øylegst, ta spittlist, og så koppar, så vender god tøymaglasen og alle, det kommer nokkur nytt, og så skal det og jøgnen, en søylo, det skal jøgnen, og det som færa vujare, og i andan til det som fyllt herran. Det er akkurat som i øyemørsene. Steggar skurstalpen som var det her. Du skal fyllt, det er det som han sier, du skal fyllt andan. Fylk skurstalpen og røgstalpen. Fylk honom. Og hva var han? Ja, det var Guds ande. Halleluja. Nå så at for tog, altså ja, fern ut, ja, så sannelig, ja. Møgnighet, ja, vi er jo nekrofager. Og det var slett ikke rundt at savna saman kroppar. Jeg har slett ikke fiskat nøkron. Og faktisk er det bare så at han som gjerne vil komme, han slipper. Han er velkommen. Jeg får ikke at han hala folk. Men prætika og sia. Ja. Hvert skal prætika sannløygan. Og hva skal tala til min folk? Just det som er aktuelt. Just det som rører seg på nå. Ikke okkur helt anna. Særlig at det som her som vandan er jo. Her som allåpen er jo. Jeg standa her vid drittens vøre. Og verja. Og det drittens vøre er Guds ord til det som man boar. Og som Paulus gjør det. Jeg har nok sagt det. At han varde møgnhøytene. Østene brøvene, Galaterbrev og Korintbrøvene og Romarbrev er teologisk til økla læren. Men Korintbrøvene, egentlig er beheilig. Galaterbrev, egentlig er beheilig. Særlig at jeg tror. Men han sier han kom inn just til trobeløykan, og just her som nerven var i klemmo, akkurat her man ser han. Og det har funnet ilt, det har ikke orska Paulus har navn nevnt, lenga tog i råkning vi. Og han skriver det også i Galaterbrevet 4:16, i tessvegna våren til futjende, av til at det sier til sannløykan, det er det som man verer. Man verer faktisk futjende. Jeg nevnte Samson, ja. God røste han opp, valgte han ut, gav en ekstra styrke. Og Andi HARRANS byrja at provokere han. Jeg minns ikke akkurat året som stemte, men det er til han Østjan, Andi HARRANS Østjan. Det var provokere han til tøyer. Og så vokste han opp, og så byrja han at oppdega til at han hei av vanliga, han visste det han hei finnes av vanliga styrke. Men kvært falt ikke kjolt. Du ikke sutja det og sette prøyse på det. Og takka gode for det, at gode er givet dem øyn av verja deg.
som talar i sannløkan, og som ja, nu venter jeg til tannveien, men som bartest mot filistene. Filistene jo, så satans prestene i førgen der. Flertallet av prestene er satans prester. Overrattvis tennere. Satan brøytes til en ljøsangel, en ljøsens angel. Tog det ikke under om hans tennere. Østene blir ombrøytet til rattvis tennere, men det det ikke. Jeg var Fredriksson, mener Svartaløy, Anne Jesu Mette Bell, Anne Jesu Mette Bell, og Theodor Noshødd. Theodor Noshødd. Jeg tar vel gjøtt år å si, nå jeg tar egentlig passende år å si. Anne Jesu Mette Bell, og til Anne, hun heter Anne Mette, Greve Klemensen. Anne Jesu Mette Bell. Bare flatta Jezebel inn i hennes navn. Hun Jezebel. Hun Jezebel. Og bispor, tykkere Falkakirkjo. Han helder hiljande hånd over henne, og tar avdøkka henne og ber fullføringar blekkene ut etter høtten. Ta seg bispor til i allmennon fjellmylen, en høyla viku, atter og atter, var det sagt. At jeg var svekker, jeg var en Hitler, jeg skulle blekkast fangsel. Og han tolka det også på den måten at jeg hørt henne bøtene til løvnen. Altså han fullstendig blåstret med over den. Hvis han i røver kjente sånne Bibel, så visste han til at det var Jesu år jeg siterer her, og i oppenberingen 2, i brevnen til Toya Tøyro. Det var ikke mine år. Det var Jesu år. Og det var slett det som jeg tog seg om. Jeg tog seg slett ikke om henne. Jeg var slett ikke om. Jeg har ikke annet for min øyebøten. Det var slett det som jeg dreier seg om. Og så ble det vidgjørt at de sækføreren trudja viker. Urskurer kom. Jeg fikk brev i posten. Du har funnet en sækleiser. Her har ikke kommet etter. Men ta var utspiltur av bispe. Øysene, men øysene i fjellmidlen. En høyla viko. Og jeg var sækleiser. Sagt du, her kom det bare til kjøntar hver min han stendur. Han verger fyrsta prest og i førjun som allmänt tåsar fire elabo samfellan. Som nu øysene meinar Svartaløy, at helvetes baden inn i lampa, prætikar her og i Glivron og i Ritvik. Sier du helvetes baden? Jeg sier meinar Svartaløy et helvetes baden. Og han hever det som prest i utekon. Og så genga det her. Altså, hvordan kan du kalla nekra mann et helvetesbad? Du vojt. Du suttja. Hver kvært. Du suttja hver kvært. Paulus, og gjerningen av apostlene 13, til han taler for landshøvdingene, Sergius og Paulus, så var en gandakattler her som het Elimas, og han rønte at snigva landsgjørende bort fra trunnet. Og ta fylltist Paulus av høyla i andan, og hukte stuvlig på han og sier vi han, tutt helvetesbad. Eller tutt djevelsens bad. Tutt djevelsens. Hva er måneder han sier tutt djevelsens bad og tutt helvetes bad? Er år i helvetes og bann i år? Nå, det det kjørsene høytene falskjen rundt her omkring. Jeg bruker ikke helvetes som bann i år, men jeg bruker det ekkelig enn Og da jeg bruker det, så mener jeg, vi hadde brennende steg midt inn i hjørnet, som heter helvete. Og det et verlig sted. Så og i munne hjärsta råkner meg ikke sekan og jeg være en
illmælismæver, eller en bannare. Nei. Jeg har tidsi en barde opp som er så ikke ekvelja. Ekvelja neivan. Så som tøynar er i det. Og veggen her har vi reformatørene. Luther, Tyndale og John Knox og Calvin og tør. Det var ekvelja bersøkner. Til negv og Luthers av brøven, til remaste svavrøyker, til negv og større katekismus som jeg mener skåret bort eller gjort mildere og i de utgaven man hever i det. Han kallar katolska prester og pavan og alt det her fyrir bæge lukt og olukt. Det var nejut. Det var nejut at det ble så at det ble simpelthen kasta mykje om man at det som er så vannvirusligt som det var. Og det stender også til Luther profeten, det ikke Amos det stender. Herren sjálfur sier, jeg vil kasta mykje om man livet det. Det tar man i færen så langt ut, man er blivet så vannviruslig som bispor og Meinar Svartaløy, og Andi Jesu Mettebell, og Theodor Nosshødd. At man stod, og hvor jeg tås om Theodor Nosshødd, tog jeg ta ebla vidgjørder i det i Viko, ta tog han inn, og han sier at her som han lærte prester, og han rende forklare alt det her, og han er i anga mening, hver ikke handa ved eller handa ved, men egentlig, han anga klara mening, men hver er mening støvan, som er mening som bispor og Andi Jesu Mettebell. Tog han øysen i øyn. Han er øysen i øyn. Sodom og prester. Og Sodom og prester er helvetes bød. Ført han øynast i øyn. Og da jeg sier det, da har vi ikke bannast helter. Så det er så skutt bort. Om skilte sier det, men faktisk som halta det, ikke du at, du vet, helvete, så, nei. At det er ikke annet det som Jesus sier. Det gjør ur honom tvøyfalt større helvetsbaden enn det der sjálfur. Helvetsbaden enn det der sjálfur. Og Paulus, det som han sier i Elimas, tutt djevelsens bad. Thou child of the devil. Sier han, anlit til anlits, framfor landshovdaganon, framfor alle hoffene her, for at Mattian, nu tog for døren til. Nei, han måtte ta døren til. Han måtte ta døren til. Gjerningene 13, 20, and said, fra Nudjo. Then Saul, who also is called Paul, filled with the Holy Ghost, han var fuller av Heilige Andan. Det var anden som rørte han, akkurat som Saul. Guds ande kom iver han, og han ble rævlig av røyer. Akkurat som Jesus i tempelen og i Johannes 2. Du ikke søtja der. Og du ikke søtja det etter en dimensjon av andan som hadde Andi ótta HARRANS. Jeg vet ikke om han er blevet manifesteret av det førgen for nå. Men jeg kjenner han etter førgen. Andi ótta HARRANS. Og det er ekvelig passende at flonja og avdug, og det er fullt av svigarprofeten som falt ikke blindt, setter seg under til, ja, han er prestor, ja, men det er kyrkjan, ja, men sørst du sier, ja, men vi er ødel, altså, ja, men, altså, her som må jeg fyltja, nå her som måst du ikke fyltja. Og så har det så ilt at jeg skal ångte gjøre altså til løyt av Miklund. Jeg viser
tala vanvirring, og det er hva de har. Og det skal samfunnet vite at de har. Skal de vite det fra nøkron, så skulle de vite det fra mer. Jeg har drusket her inn som er Sudje, Luther og John Knox hadde. Jeg har drusket det. Og i 2003 kjøpte man en bok, jeg leser den på Ongatøy, flere 100 søyer, som er God's Generals. God's Generals. Og det var, altså, og i mye, det var akkurat åren og om og etter reformasjonene. Og så har vi hukt etter filmen om Luther og Tyndale og Wycliffe. Kveld etter kveld, og Lise og lät meg inspirere av tøymen. Og jeg vet hva det hele dreier seg om. Og jeg vet hver og hva som en hverdag er. Og jeg bergist just fire teg vøyko. Jeg vil gjerne standa i oddenum, standa av vøylinjene fire teg. Og blevet så djupt takkavur, fløyre ferier, enda av gøten, jeg ganger en tur i hånden, og kommer biler, bremser, og meg kommer ut, må takke hånden av meg. Innelig takka meg fyrir. Han var frelst for noen år siden, så han bodde i Danmark, han var ferdig fullkomlig og vittløyter, var frafattelen, men så var han kommet atter, og han har hørt okkur video som han har lurt etter dem, ødlun, ur endi annan, og det har hjulpet honom så det basker etter hoi. Så sier jeg, ja, jeg kan ikke være sinter grefflig. Og en slike maver, vet du hva en slike maver sier? Grefflig, ja, men altså, han ser hver bardein er. Han kommer utanfra og kommer akkurat inn. Han ser, og han sier, du er den øyneste. Du er den øyneste i landen. Og det har flere sagt ved meg, du er den øyneste i landen. Nei, så jeg skal ikke gjøre sport på sjurtøy at bruka sterska tale, men jeg vil bare vise der til at dette finst. Og jeg gjever der til å skilja, til jeg sier at han og han er en helvete stitten datten, så bannes det ikke. Og som sier vi til Jan, du kan spyrja, ødel, som jeg vil ha kjent meg i min liv, banna sjurer. Så kanskje akkurat de som har kjent meg så man som har jo øyne for, han var rævlig ytler her, vi var seijan og jeg stjall knallersna sjånen og fylle henne sånt, og tabla var rævlig ytler, han banna sånn tværfyrt, men han sier om skildat henne. Det var akkur sjåret, da jeg var kanskje seijan og løtlanda. Men hvordan annars? Nei, han er jo slett ikke ljóta munn. Jeg vet slett ikke ljóta munn til dagligt. Jeg vil øvrig ikke. Og jeg gjør til å skilja at disse grefflige og sterske løsningarordene som vi bruker, og ikke tar jeg sitter fænar, så råkner jeg det ikke nekka annet enn å si orme avkom. Fænar mest til å ta djevlar. Og fænar er en djevel. Ja, men de bruker det som banneår. Ja, det om det. Jeg bruker det ikke som banneår. Og da jeg bruker det året, så det at det det ljautaste, det greffligaste året som finst. Fanns det greffligere, så jeg brukt det. Det er for at du skal så velvillig forstande akkurat anstigna og rævløykan som gong fyrir seg.
og få som anslikt ut ditt hjärta som jeg har for vittløyeren. Og det hjelper der. Til dømes Peter S. Rockman, som var i nekk og er høvesvergen av King James-bibelen i heimen. Han skriver en første bøker. Han døde i 2016, for han til herren 54 år gammel. Ta han taler og ta han vidgjør disse tingene, han var fullstendig utvien, altså. Bare en framlig og grefflig så da baskar tror jeg, og nevnte en rikva av navnen, og kallet der begge årt og anna. Og så du, og du rettskikkavur? Du suttjandi og vorst at dette så, og hvordan alvorlig det og hvor bardein hvor bardein han egentlig stender ui, og du stender rødt og megin, så frøy, tutt hjersta løyper av frøy, og du vil egentlig spola av røyner og vaska av tøy. De sterske årene til å vaska skitt av der, du blir tryggspål av. Det samme vi Luther, det samme vi John Knox. John Knox sier av deastra at han har brukt negv, stersk og grefflig år i sin talen, men det var ikke ytla månt, det var tog at støvan var så støvan kravde det, og det var ikke tog at han heta i tøy som han tog seg til om, men det var tog at han ville ødlom falskene vel. Og tog at støvan var så, det var altså simpelthen et antall krutsk i Skottland, og han stod her og barde han, og vann. Halleluja. Vi løyvner som innsats. Han sier, Lord, give me Scotland, else I die. Gjev meg Skottland, eller let meg dodja. Sørst du? Gjev meg Skottland, eller let meg bare dodja. Og jeg har hørt til at i sørste kapitlet av sin løyv i herrbånd, her prætiker han sånn at han får ut i bøynen her som han bor. Edinburgh aldrig. Og her var et torg her som man kunne, her som folk samlaust og folk tala og sånn. Og han får her ofta trutja fyrir, vi kvar 5 fyrir dagen, tjekka når man her og prætika i falsk lustdag. Omfram til at han var hyre, pastorer og prætika i tvåst sunnedag og sånt. Han simpelthen brente seg opp, gav alt det som han åtte, og så mennene døg i unger. Luther var 3 John Knox var bare i 3. Det var ikke. Hvis du hikker etter alle reformatørene, så var det de fleste av dem var utgifter, ikke alle. Det er ikke at det ikke kunne, men de hadde bare støy til det. Og de døg i unger, og det var simpelthen bare utbrenter. Tar gav herran alt. Så nu 500 år siden, så njøt av et enn godt av hverjon greffeligen året til Luther. Og så hoksa du, ja, kvett vi avgangens år? Ja, det må god døme om. Så er det et avgangens år, hvis du ikke nyttar. Men det er ikke et avgangens år, ta i antallet bardag så sterkur, og de fleste bare sette seg hjemme at, ja, lese en bok og hugga seg, og be god verja seg, og at det her. Lust etter skjei, og lintene, og at det, ja. Men det løser ikke. Passa så dekna skinn, og med landet for til helvetes. Og så er det heller ikke bare til at boa nøyna,
Du ska boa nøgna og krossen evangeliet, men du skal boa alt. Du måste også læra skaparnarsøvna. Så at negg folk utanfor kristendom til at det var darwinisme, og det egentlig det som får av dem. Men få de sannløkene vite om skaparna. Skaparna orangen, og hvordan skapar hva skjer at hjørne fløtt. Og nå vist fløtt. Ikke det at du kan skjenke dævane, men vi bygger en allmektig gulve. Halleluja. En fløten gulve. Ta i det blev kjempe på plass, ta for foringen vekk. Du hadde en satans foring, forstå. En satans foring. Ja. Nei, halleluja. Nei, så omgang ved ferien, omgang ved. Nu var det giftur, herren tidlig kona, og av til at hun var sjuk, av til at kreften brøyte seg så negg, og visste seg å være avsteggende, og hun ferien så, og jeg sa hvordan jeg kunne løy bare mer og mer, at nu egentlig ta i bie, så takk herren for at nu har hun det godt. Og vi tror ikke atter. Så at sorg har vi, men jeg vet ikke, ta jeg bare tune meg inn, og bare fokusere, bare kør til tutt løp, fullført til tjenest, og du får kjøtt hjem selv og lykkevel. Så fytles de atter at du sammen, og så perler hitt av. Altså, sorgen har vi, ta jeg hittet etter mynd og leser brøv, og hittet etter det og minnes, så hvor enda det så. Men, nei, Herren gav, Herren tog, Herrens navn vil lova. Jeg at man slett ikke var tenkt ur etla syrgen, etla bitter, etla nekka som helst. Ansk. Det som Herren givet meg, det større enn løyve kjolt. Så har du godt sige, det større enn løyve kjolt. Det som Herren givet meg. Og det mer større høyre at jeg slipper nå at gjøre førske King James ordentlig littna, setning etter setning, ordna og rutta setningsbyggnaden opp og grøya det alt så det ljøver bedre rattere og sånn førske. Men utan at nekka år, utan at nekka tøtninger avratter, men alle kan som finpussa det, polera det, gjøre henne littna. Akkurat som en myndhøggare, han kan gjøre et versk her det, men så det til nå det ikke liut enn. Nå gjør det liut. Nå det her, lukka som, ha? Det det som Halleluja. Og så det ekvelige motsamur, ekvelige at her filter i glede, filter i Guds løyve. Og det som det stender i åretøkken, kjeip sannløygan. Lät han ikke gleppa. Kjeip sannløygan. Kjeip sannløygan. Og vi interessert av hva sannløygan valgsignavur. Og han så opp, og lukka så øyrene fyrlig og propaganda. Jeg har ikke hukt til sjøvnarpi. Jeg har ikke sjøvnarpi, det det her. Men det fyrir fra ganske annet fra vikene. Det hever han ikke å si meg. Det bare dalka meg. De vet ikke som jeg ikke vet. Og jeg vet at det som de bærer meg, det som de bærer fram, likt. Jeg ikke likt. Ja, halleluja. Nå har vi tås en tøyma, det er slett ikke. Alle tås 20 minutter, men i Jesu navn, amen.